Glenn Nordvik, hun har laget podcast, og den har klatret seg ganske høyt opp på podlistene vi har tatt en prat med. Jeg jo personlig, men ikke privat, og det der var såpass tøft. For meg at det å gå ut i offentligheten i tillegg hadde vært ekstremt sårbart. Plutselig var liksom podcasten din en av de mest lyttet til i Norge. Var det forventet? Absolutt ikke. Altså, jeg har vært så usikker på om det her på en måte har vært noe som interessant nok for folk. Hva det tøffeste du har delt forløpig? Det nok utelukkende da jeg åpnet opp og fortalte om en nær relasjon med noen som har vært psykisk syk. Og det å dele det var veldig sårt, for det har jeg ikke gjort før. Og hvordan det på en måte har preget meg opp igjennom. Folk skrev til meg at det veldig fint at du åpner opp om det her, for det, da føler jeg at jeg ikke alene om sånne ting. Det tydeligvis mange som har opplevd det opp igjennom. Man lærer jo ekstremt mye i relasjoner med andre mennesker. Og jeg tror jo det at alle kommer inn i livet vårt for en grunn. Hva det gøyeste du har delt av? Det sex og singelliv-episoden, der jeg bjuder litt på å fortelle om... Da jeg var en hund. Under akta, altså. Nei, da var det ned på alle fire og slips rundt halsen og i det hele tatt. Da. Og gjør som man blir fortalt og gi labb og sånn. Men jeg gjorde det fordi at jeg måtte jo ha en god historie å fortelle. Er det noe du aldri kommer til å dele av? Det vil jo egentlig dele alt. Litt skeptisk til å kanskje dele kjærleikslivet. Men hva status i kjærlighetslivet nå, Alene? Jeg deiter og koser meg. Tar livet med ro. Tar meg god tid til å kjenne på følelsene. Man har liksom brent seg tidligere, så nå må man take it easy. Du skal snakke åpent om deg selv og livet ditt i 10 episoder. Hva blir liksom neste steg? Ser du for deg å fortsette med andre tema? Det skal jeg absolutt. Dette er så gøy. Det har gitt meg en ny livsgnist. Vet du hva, Lene Orvik? Mm. Hun ja, men altså, jeg tenker sånn, nydelig brunfarge, blond, bli, jeg har lyst til å være. Jeg tenker veldig, blog legend, ja, Lene Orvik. Ja, for du har jo vokst opp med, ikke sant? Vokst opp med? Ja, men du har vokst opp med. Det er ikke som andre kalt vestlig, men det er sånn, jeg har vokst opp med. Ja, men Lene Orvik har absolutt vært oppe på Dikka Lego, så var en av mengdene med alle de Vo og Ida Wulf og gjengen. Ikke sant? Og dette er jo en podcast der Lene Orvik går inn i liksom de store temaene i livet som hun har vært med og opplevd og tenkt på og følt på selv, med liksom ulike, hva skal jeg si for noe, rådgivere hver gang. Det kan være alt fra liksom psykologer til venner til folk hun kjenner og sånn. Burde flere liksom bloggere og influensere gjøre som Lene Orvik, starte en liten sånn podcast? Jeg tenker jo at det ikke er så dumt. Jeg tenker nei. Du tenker nei, hvorfor det? Vi trenger jo ikke flere podcaster. Kan du faen ikke du sitte her og si vi skal komme mer podcast her? Jo da, men jeg synes det er fint at man går litt i dybden i stedet for å bare lage dagens antrekk. Ja, altså men det er jeg enig i. Og det går litt i dybden på en måte. Litt psykolog at det er mer dybde. Ikke sant? Man snakker om litt sånn mer alvorlige ting. Det synes jeg er fint, og det heier vi på. Men hvilke podcaster hører du på andre om dagen? Jeg er jo så dårlig på det podcast-greiene. Jeg har prøvd å begynne å høre på Lyks og My-sestrene. Ja, fredagspodden og Hurmåru. Hurmåru, fy faen. Det synes jeg er veldig gøy. Som jo har, jeg hadde en podd-episode her om dagen, som jeg vurderer å tatuere. Bosa din angst med leks. Åh, fy faen! Vet du, det har jeg lyst til å tatuere jeg også. Ja, du har det! Fy faen! Jeg gjør det. Jeg hører på, hva hører jeg på om dagen? Jeg hører på hele historien på NRK. Hørte Martine-saken. Veldig spennende. Jeg tror konklusjonen er, jeg har i hvert fall litt podcast-tørk om dagen. Da er det fint at folk som Lene Orvik lager nye, fine podcaster som vi kan høre på og kose oss med.